svenske, danske og norske krefter trår til sammen for å lage bra drama. Hva liksom betyr det og at vi jobber liksom på tvers av landegrensen? Jeg synes det helt fantastisk. Jeg synes det merkelig at det skjer såpass sjelden som det gjør. Hvorfor gjør det? Ja, det skjer jo litt nå, ikke sant? Altså, i Nobel har vi med to, en svensk og en dansk dame. Det har riktig møtt litt kritikk i Norge blant norske skuespillerinner, at man har hentet dem fra utlandet. Men jeg tror heller de norske gledelige, dyktige som de har sittet og ventet til, de blir hentet til utlandet, til Sverige og til Danmark. For det klart at hvis vi etter hvert kan slutte å tenke enkeltland, men tenke region, så Danmark, Sverige og Norge 20 millioner mennesker, og det svært publikum. Å kunne få en stor kulturell innflytelse inn både i Europa og hele den vestlige verden. Så dette et fantastisk førstegangsforsøk omtrent på noe sånt. Og vi spiller i denne serien. Det ikke sånn at i Nobel så forsøker jo i hvert fall den svenske å snakke norsk. Det gjør ikke vi. Vi snakker norsk og svensk og dansk direkte i dialog med hverandre. Det fungerer helt utmerket. Og vi forstod hverandre til å begynne forstod disse unge svenskene forstod et ord om de danske sa. Så hei, hei, ja, das. Excuse me, what did you say? Det var ikke sånn til å begynne. Så forsvant etter hvert excuse me, what did you say? For da begynner de å forstå hverandre. Og da ble det alle veldig begeistret for å jobbe sammen. Som nye ansikter, nye kolleger, nye steder. Kjempefint. Så gøy. Ja. Og så det litt gøy da med den familien din.